Kjære Gud der oppe, har du forlatt meg? Jeg sitter i boksershorts på vinneren, og dama har lagt seg. Jeg sa du kan ikke la meg stå her uten bagasje. Da kom det en bag fra Louis Vuitton ut av tredje etasje. Så, kjære mor, har du en sofa til sønnen din? Det var pokerkveld den samme dagen jeg fikk lønning. Så nå hakker jeg kron, og dama har fått nok. Jeg trenger en klem, et sted å bo, i det minste en slåbrok. Men om alt går til helvete, så kan ikke jeg savne det jeg ikke fikk. For om alt går til helvete, så har jeg levd, jeg har prøvd så langt det gikk. Turné, men jeg drakk opp gevinsten. Så kan du være så grei å overføre mer spenn, sånn at jeg har råd til flybussen hjem. Men om alt går til helvete, så kan ikke jeg savne det jeg ikke fikk. For om alt går til helvete, så har jeg levd, jeg har prøvd så langt det gikk. Okay.